God morgen alle sammen, og velkommen til Børsforums Q4-webinar. Veldig hyggelig at dere med oss. Det et nytt år, nye muligheter, og det mange spennende temaer som vi skal dekke gjennom vårt kvartalsvis webinar. Mitt navn det Martin Aleksandersen, så jeg skal lose dere gjennom de neste 45 minuttene. Par praktiske opplysninger. Vi deler dette her med dere i etterkant, så vi sender ut både videoer av webinaret og presentasjonen i etterkant, så dere får det. Og har dere spørsmål underveis, bruk chatten, så skal vi forsøke å svare de ut så godt som mulig gjennom seansen. Vi har tre poster på agenda i dag. Lederlønn, klimarapportering og oppdatering på regulatoriske nyheter. Og i forhold til dette med lederlønn, så har vi har hatt det på agenda også tidligere webinarer, og dette følger jo allmennaksjeloven, der det er krav til to separate dokument. Dere er godt kjent med retningslinjene som ble vedtatt i fjor på generalforsamling. Vi gjorde også en undersøkelse der vi så litt på det og delte våre funn her på forrige børsforum. Så kom litt tilbake til det. I dag så skal vi snakke om rapport, og vi skal få noen gode tips og råd på veien i forhold til dette med lederlønnsrapport, som skal være klar til første ordinære generalforsamling i 2022. Så mange av dere har sikkert begynt å lage dette, eller i hvert fall begynt å tenke på dette allerede, så vi håper at vi er inne i en god timing her og gir dere noen gode råd. Dette gjelder jo for ASA, som er notert på regulert marked, så det vil i Norge være Oslo Børs og Euronext Expand. Helt først, vi hadde noen tilbakemeldinger på en gjennomgang av retningslinjer for mange av deres selskap. Og jeg vil bare trekke fram én ting, og det vi gjorde oss oppmerksom på der, det var dette med variabel godtgjørelse. Og dette er nok et område som har vært litt utfordrende, og det blir også spennende hvordan man løser dette i forhold til lederlønnsrapport. Men i forhold til variabel godtgjørelse, så er dette med å forklare hvordan retningslinjene bidrar til å nå selskapets forretningsmessige strategi, langsiktige interesser og økonomisk bæreevne har vært noe mangelfullt i retningslinjene, og sammen med dette å liksom kunne vise tydelige og uttømmende og fullverdige kriterier. Så, men dette arbeidet er jo også work in progress, så det må være lov. Da skal vi videre til lederlønnsrapport som vi skal snakke om i dag. Og vi har med oss Bjørn Lund, og vi skal snart også få inn Benedikte Gude, som jobber i Wilhelm Wilhelmsen, til å snakke om dette med oss. Så Bjørn, vær så god. Takk, Martin. Ja, som vi har vært inne på tidligere, så har vi jo denne nye lederlønnsrapporten. Og vi har jo gått igjennom kravene til den. Det er jo krav som går langt utover de kravene som har ligget i regnskapsloven tidligere. Og som du var inne på, Martin, så har vi vært så heldige å få med oss Benedikte Gude her i dag. Og i dag skal vi da ha fokus på ikke alle de tekniske kravene nødvendigvis, kanskje vi kommer inn på noe Q&A helt på tampen, men vi skal fokusere på litt prosess og praktiske utfordringer som ligger i utarbeidelsen. Og det skal vi få Benedikte til å snakke litt om, og da har jeg lyst til å ønske deg velkommen, Benedikte. Tusen hjertelig takk. Hyggelig at du kunne være med oss i dag. Jeg hadde lyst til å starte med å spørre deg om du kunne si litt om hvordan dere har jobbet med dette, litt om prosessen dere har vært igjennom så langt. Og hvis du kan komme litt inn på også, altså hvor tidlig startet dere, hvem har vært involvert, diskusjonspartnere. Og litt den fokusen dere har hatt, hva har dere brukt mest tid på, som en sånn innledning? Det gjør jeg gjerne. Som dere vet, men som kanskje ikke alle vet, så har jo vi to børsnoterte selskaper, så jeg har jo da fått lov å lage to rapporter. Den ene rapporten er allerede ferdig, den andre er vi jo midt i, men la meg ta oss et skritt tilbake til starten.
Vi visste jo at dette kom allerede i fjor, så for oss var det viktig å starte og tilpasse erklæringen som styret hadde i notene allerede i fjor. Det er et godt stykke arbeid, og særlig på det som Martin nevnte i forhold til dette med å være tydelig på performance-kriterier. Hvordan skal du, hvilke kriterier skal man velge, og hvor åpen skal man være i forhold til at plutselig er det noen som titter deg litt mer i kortene enn det de har gjort tidligere. Så vi startet allerede dette arbeidet før utarbeidelsen av erklæringen i fjor, og hadde da mest diskusjoner relatert til hvilke KPI-er er det vi skal inkludere i lederlønnserklæringen, som da knytter seg opp til de, både de langsiktige, men også de mer kortsiktige målene som vi som gruppe er nødt til å levere på. Mm. Og dette henger jo tett sammen med utarbeidelse av retningslinjene. Så vi brukte mye tid på å utarbeide retningslinjene som ble vedtatt på generalforsamlingen i april i fjor. Og de henger jo da tett sammen med det vi nå kommer til å rapportere på i den nye godtgjørelsesrapporten som vil gjelde for fjoråret. Mm. Hvem, hvis du bare kan si litt, Benedikt, om altså, hvor mange som har vært involvert i, ikke i selve utarbeidelsen, men hvis du tenker sånn, type, hvilke diskusjonsfora har du typisk brukt underveis? Det kan jeg godt si litt om. Dette med målbare kriterier, det har jo naturligvis vært diskutert i vår konsernledelse opp til flere ganger i fjor. Og i og med at vi publiserte målene for 2021 allerede i fjor, så hadde vi også en god diskusjon med styret rundt hvilke kriterier de mener er viktigst at vi som ledergruppe og som konsern leverer på. Så både ledergruppen har vært involvert, og styret har vært tett involvert i den diskusjonen. Mm. Og nå står vi jo foran et nytt år, og da vil vi ha tilsvarende diskusjoner basert på de strategiske ambisjonene vi har satt oss som gruppe. Og når det gjelder å innhente en del av informasjonen, så er det ikke bare gjennom, holdt jeg på å si, styret og konsernledelsen som godkjenner KPI-ene, men det har også vært tett samarbeid med regnskap, naturligvis, og HR og lønn for å få tak i de dataene vi trenger for å kunne rapportere. Mm. Bra. Interessant å høre også hvor tidlig dere startet å tenke på dette her. Og det var sikkert av god verdi i forhold til jobben dere har gjort også med retningslinjene senere, vil jeg tro. Ja, jeg opplever i hvert fall det at med retningslinjene så ble kravet til at vi måtte ha tydeligere målbare KPI-er, særlig relatert til variabel lønn, hadde vi gode diskusjoner på. Det er ikke så lett alltid å få hva er den beste KPI-en på bærekraft, eller på E-en, eller S-en, eller G-en. Det er kanskje lettere på miljøsiden enn det nødvendigvis er på noen av de andre kriteriene. Og nå er jo kriteriene at variabel lønn skal knyttes opp til bærekraft, og da er det lurt å starte tidlig for å ha gode diskusjoner på å finne liksom de beste målekriteriene. Og de skal være tydelige, og de skal være etterprøvbare, og de skal være helst kvantifiserbare. Og det er ofte diskusjoner som kan ta litt tid, så det er vel et av mine tips til mine, holdt jeg på å si, medkollegaer som skal skrive og utarbeide disse rapportene, er å starte den diskusjonen tidlig. Benedikte, interessant det du sier der, og nå er det jo også andre typer rapporteringer, og sustainability-rapportering er også, det er jo en del endringer der, og det er noe som mange selskap jobber mye med. Men kan du si litt om hvordan du liksom tenker rundt konsistens her mellom type sånne målekriterier i rapporteringene? Ja, det er jo hensiktsmessig at det er en viss konsistens, og forhåpentligvis så er jo de strategiske ambisjonene vi har satt oss, de henger jo også sammen med de målekriteriene som gjelder for ESG, og det vil jo være naturlig at det også er det som ledergruppen blir målt på, så det er jo en sammenheng her
mellom bonusmål eller mål for variabel lønn og de strategiske ambisjonene vi setter oss, og det vi måler på årlig og også over et visst, om det er 5 eller 10 års utvikling. Så her er det en tydelig sammenheng. Men du ga meg et tips nå, Martin, i forhold til dette med timing. For det kan også være et tips. Det er jo en diskusjon nå på hva kan du redusere noe på noteverket. Og tidligere har man jo hatt noter som omhandler lønn. Det har også vært en note på dette med erklæring på lederlønn. Og vi har valgt nå å slå dette sammen, så alt relatert til lønn, både til ledende ansatte og til styret, kommer i den nye godtgjørelsesrapporten. Ja. Og da vil det jo være et poeng at når styret da godkjenner styrets beretning og regnskapet for 2021, så vil det jo også da være naturlig at de godkjenner godtgjørelsesrapporten, sånn at det kommer timet samtidig. Og det vil si at vi også da publiserer de to rapportene samtidig og i god tid i forkant av generalforsamlingen. Ja. Jeg er helt enig i det. Høres ut som en veldig god løsning. Fint å samle alt på et sted. Og at man har et parallelt løp da på årsrapport og godtgjørelsesrapporten. Det blir jo da veldig naturlig. Og så kan et godt tips også være, Benedikte, at man når man løfter ut all den informasjonen fra regnskapet som tidligere lå i, altså som ligger i kravet i regnskapslovens 731b, er det vel? At man kanskje gir en henvisning fra note i årsrapporten og sier at den informasjonen nå ligger i lederlønnsrapporten. Det kan være et godt tips. Ikke strengt nødvendig, men et godt tips. Ja. Det er jeg helt enig i, og da igjen forsterker det jo behovet for at disse to rapportene kommer publiseres samtidig. Ja, og så et siste bare sånn påminnelse der, det er at den informasjonen som går på IFRS-krav til nærstående parter informasjon, den må fortsatt ligge i noteverket. Det er bare en grei sånn påminnelse. Ja, ja. Og så er det en ting til som jeg tenker at det kan være greit å bare minne om. Og det er jo at nå må vi rapportere 5 år tilbake i tid. Mm. Så det betyr at vi skal ha sammenligningstall tilbake til 2016. Og i den perioden så kan det ha skjedd en del endringer i en ledergruppe. Og det er mange som har, det kan være noen som har sluttet, som kanskje synes det er litt rart at de igjen skal trekkes inn i en årsrapport. I tillegg så er jo hvem som defineres som ledende ansatte har også kanskje endret seg litt, som gjør at det er ansatte som tidligere ikke har vært eksponert for å måtte blottlegge lønn og variabel lønn, som nå plutselig blir offentliggjort. Så det kan jo være lurt å ha en tett dialog med eventuelle parter inn i dette som sånn at de er forberedt på at lønn og godtgjørelse nå blir offentlig informasjon. Ja, enig. Du har jo vært inne på det litt allerede, men hvis du skal peke på et par ting som du, altså de tingene du synes har vært mest krevende når du har jobbet med rapporten, hva vil du trekke frem? Ja, jeg tror det er tilbake til dette med å klare å lage gode måleparameter for håper å si, hele den delen av som en konsernledelse er ansvarlig for. Det er ikke tilstrekkelig å bare ha finansielle KPI-er. Vi må også ha KPI-er relatert til bærekraft, og bærekraft er veldig mye mer enn miljø. Og det er nok lettere å ha tydelige måleparameter på miljø, for eksempel reduksjon av CO2 over en viss periode. Men det er ikke alltid like enkelt å finne gode måleparameter på S-en og G-en, som på en måte dekker en stor og kompleks virksomhet. Så det å starte diskusjonen tidlig med hva som er de aller viktigste måleparameterne innenfor ESG, vil være mitt viktigste tips. Ja. Har du støtt på noe underveis hvor du tenker at altså det er jo behov for en viss transparens, ikke sant? I forhold til aksjonærinnsyn jo, som er et formål her sånn. Versus det å måtte gå ut med noe dere tenker kan være sensitive opplysninger, at det har vært noen problemstillinger rundt det?
Nei, nå er det jo sånn at det er krav om at for hver enkelt ledende ansatt, så skal du jo nå brekke ned på deres måloppnåelse når det gjelder variabel lønn. Og det vil jo bety at hvis en ansatt ikke får full uttelling på ett av målekriteriene, så vil jo det bli offentlig informasjon. Og det kan jo være litt ubehagelig, for da vil jo noen kunne stille spørsmål med ok, hvorfor, Benedikte, fikk ikke du full måloppnåelse på for eksempel miljø? Hva er det jeg da har gjort som ikke gjorde at jeg skulle få full måloppnåelse hvis konsernsjefen fikk full måloppnåelse for eksempel? Og det er jo et innsyn som ikke tidligere har vært der. Så det gjør vel bare at vi alle sammen må steppe opp og virkelig levere over hele linja. Det er bra. Vi får tid til litt sånn spørsmål og svar på slutten her, men jeg hadde bare lyst til å sånn litt avslutningsvis her, Benedikte, høre med deg. Hvis du nå, til de som hører på oss i dag, skulle gitt en 2-3 viktige tips, hva vil du si? Da blir det å gjenta at start diskusjonen rundt hvilke KPI-er som skal gjelde for variabel lønn. Og sørg for at de ikke bare inneholder finansielle tall, men også dekker både E-en og S-en og G-en. Og den diskusjonen bør starte nå, for det er jo ofte ting som tar litt tid. Det skal modnes, det blir jo en større grad av transparens, så man føler at man blir tittet litt mer i kortene. Så det er godt å ha en god og grundig diskusjon rundt det, og det å finne tydelige måleparametre som gjør det enklere for aksjonærene å kunne etterprøve at de enkelte måleparametrene faktisk er oppnådd. Og så er det dette med timing. Vi regner oss bakover, så vi tar utgangspunkt i når er det generalforsamlingen er, og det sier jo noe om når vi er nødt til å publisere en årsrapport, og når styret er nødt til å godkjenne en årsrapport. Så det kan jo være en fin ting å ta med seg, er å se på når må vi starte dette arbeidet, og det å få de to timet, både styringsberetning, regnskap og noter, og den nye godtgjørelsesrapporten, å få dette samtidig tror jeg er lurt. Og da må man jo også ta hensyn til når man eventuelt vedtar en strategi eller gjør endringer i strategier, for det skal jo da reflekteres inn i de måleparametrene som gjelder for både kortsiktig og eventuelt langsiktig bonus. Og så er det å kanskje ta en runde rundt dette med sensitive data, sånn at alle er innforstått med hva slags type informasjon som nå blir publisert, sånn at ikke det kommer som noen overraskelse når dette blir offentlig. Ja, og det kan jo også være et godt tips i forhold til tidligere ansatte, i den grad den informasjonen ikke har vært offentliggjort tidligere i det hele tatt, eller i samme format da, kan du si. Ja. Det er jeg helt enig, og særlig det. En ting er at det kan jo ha vært offentlig tidligere, for man har jo også tidligere delt inn på fastlønn og variabel lønn, men man har jo ikke delt inn i forhold til måloppnåelse. Så det er kanskje det som er ekstra viktig å kommunisere til de som får offentliggjort hele sin godtgjørelse. Ja. Bra, takk for gode tips. Ja, veldig, veldig mye gode poenger der, i forhold til, og spesielt også i forhold til prosessene. Ja. Ja. Ja, et tips til. Det kan være å... Jeg har vært så heldig å få lov å spørre med Martin over en periode, så vi har hatt en løpende dialog, så det vil jo også være et tips da. Det vil jo faktisk være å utnytte de ressursene som har satt seg grundig inn i dette materiet. Jeg leste også selv et par danske rapporter, for danskene har jo rapportert på dette over litt tid, og for eksempel rapporten til Vesta er ganske enkel og grei å forholde seg til, og gi litt sånn tips om hvordan man kan bygge opp denne rapporten. Ja. Godt poeng. Så setter vi jo veldig pris på at du nevner revisor oppi dette, naturligvis. Vi har jo en rolle der, vi jo, som til syvende og sist, så det er godt poeng det, altså. Men jeg er veldig enig med deg, men det at det å ha en god prosess der, det er fint. Det er no surprises også. Men vi har fått inn noen spørsmål, så du må henge med oss litt til, altså. Så vi kan ta noen av de. Og det tror jeg kanskje også, det kan gjøre at dette er aktuelt også for din del, Benedikte. Men vi tar først her, altså ledergruppen er utvidet fra og med 2021.
trigger dette informasjonskrav også for tidligere år for de personene? Jeg kan jo starte med å si hva jeg tenker. Jeg tenker at i den grad ledergruppen er utvidet, la oss si ble utvidet i 2021, så er det relevant for rapporteringen for 2021, men ikke for sammenligningstallene. Fordi det er hvorvidt du var en ledende ansatt i den enkelte perioden som betyr noe. Ja. Og da et oppfølgingsspørsmål, fordi vi har jo da i vår ledergruppe for eksempel, og da kan jeg ta meg selv helt konkret. Jeg har jo sittet i ledergruppen også tidligere, men ikke da hatt et P&L-ansvar. Og ikke hatt min lønn offentliggjort tidligere. Men fra og med 2021 så vil jo min lønn bli offentliggjort. Og skal den da også gå tilbake til 2016? Det kan du svare på, Martin, som kjenner situasjonen bedre enn meg. Ja, Benedikt, jeg håper vi skulle ta den etter sans i dag, men det er et veldig godt spørsmål. Og det, jeg tror vi må, dette med ledende personer er jo ikke helt rett frem det du peker på. Hvordan skal man definere ledende personer? Og det i seg selv er jo noe skjønnsmessig. Det som det blant annet står noe med, er jo at dette, hvis man er en del av en ledergruppe, så er det et tegn på det. Og som du også sier, har du resultatansvar, har du ansvar for et virksomhetsområde, så, er det også, så virker det også inn. Så i ditt tilfelle så har du jo ansvar for en, du har vært med i ledergruppen, så det vil være en, noe som taler for. Men jeg skal ikke konkludere her på direkten. Men jeg tror det som er poenget er at det er jo fortsatt litt nybrottsarbeid her. Ja. Sånn at det å ha en løpende dialog med dere, ikke minst, ja. Og dere som da også sitter og har innsikt i hvordan flere selskaper håndterer det, det tror jeg er helt essensielt fremover. Ja, og veiledningen på hvem som er ledende ansatte, du er jo inne på tre kriterier, Martin, det er jo litt førende for hva jeg skal tenke, men den er jo ikke, det er jo ikke en klokkeklar definisjon, så her må man jo bruke sunn fornuft og litt skjønn, vil jeg tro. Ja. Enig. Mm. Vi tar det til. Vi har, skal vi se, er det slik at bærekraft må være en del av kriteriet for variabel lønn? Kan man ikke bare ha finansielle kriterier? Og hvis jeg husker riktig der, Bjørn, du får korrigere meg, men det er vel en anbefaling i norsk lovgivning om at bærekraft skal være det. Og hvis man har det, så skal man absolutt ta det fram. Har du noen kommentar rundt det, Benedikt? Nei, jeg er helt enig. Jeg har også lest teksten sånn at det er en anbefaling at man skal ha bærekraftsmål. Det står ikke definert om du må ha ES og G. Og jeg tror nok mange tenker at det bare gjelder én, men vi har nå valgt å lage en basket hvor vi har flere, så vi dekker hele aspektet av både E, S og G. Ja. Jeg tenker også at det vil se mangelfullt ut hvis ikke det er dekket. Vi har to til. Vi skal se om vi kommer til. En person som eksempelvis sluttet i en ledergruppe i 2017, den må da være med og spesifiseres, spørsmålstegn. Ja, det har vi vel egentlig allerede besvart, Martin. Altså, hvis du har en tidligere ledende ansatt som har sluttet, så er jo det relevant informasjon for sammenligningstallene. Da. Ja. Ja. Det stemmer. Jeg er enig. Ja, det er bra, Benedikt. Da, tidligere års, skal vi se, ja, vi har vel en tilsvarende her. Det var ganske likt den forrige her. Da. Så, jeg har, ja, altså, uten å på en måte, måtte gi noe sensitiv informasjon, Benedikte, men kan du, når dere har vært i, liksom, og sett på dette med kopier, og liksom, hva som kan være målbare kopier innenfor S-en og G-en, så kom det inn et spørsmål om, altså er det noen eksempler vi kan peke på for S og G-kopier for en leder? Det har jeg. Det kan for eksempel være relatert til mangfold på S-en, eller det kan være relatert til HMS-tall.
Det kan være relatert til læring og utvikling. Det kan være relatert til menneskerettigheter og arbeidstakerrettigheter generelt. Der er det noen, bør det være noen gode KPI-er som de fleste ledergrupper bør være opptatt av. Og på G-en så har du for eksempel en KPI relatert til anti-corruption, eller det kan være på bærekraftsgovernance generelt, bør det kunne være gode KPI-er for en ledergruppe å fokusere på. Godt bra. Godt. Er listen din tømt, Martin? Den er, skal vi se. Nei, det kommer inn flere og flere, skjønner du. Så vi har tid til en til, altså. Ja, ja. Skal vi se. Ved sensitiv informasjon holder det å angi lederens prosentvise uttelling, eller må også den absolute målingen av kopien inkluderes? Det er vel... Ja, altså... Jeg vet ikke om du vil svare på den, Martin. Jeg tenker i hvert fall at det jeg har sett av rapporter, altså det du nevnte, Benedikte, rundt danske rapporter, så har man peket på prosentvis uttelling, men gjerne innenfor den kopien som man har på en måte vist til i lederlønnsrapporten. Mm. Men her er det vel litt skjønn inn i bildet. Vil du tro det? Og også litt avhengig av hvor moden man kanskje er på, og, på KPI-ene i forhold til måling. Mm. Det er klart, for det er jo ganske sånn, hvis du har et veldig detaljert KPI-sett og skal måle det og skal disclose alt det i en rapport, så kan det jo bli veldig synlig hvordan performansen er. Så det er klart man må være litt mindful i hvordan man presenterer dette her. Mm. Jeg vet ikke om du har noen kommentar på det, Benedikte. Nei, det er vel den tabellen som jeg fortsatt ikke er helt i mål med. Og det er jo en modningsprosess på lik linje med mange andre ting man skal, eller kan rapportere på innenfor dette med bærekraft. Så den ligger til modning. Ja, og det er jo... Bare det er jo et poeng, ikke sant, nok en gang. Dette med viktigheten av å starte tidlig, for det er veldig mye detaljer. Og hvis man går inn og leser for eksempel noen av de danske rapportene, du nevnte igjen, Benedikte, og det finnes jo flere, så er det veldig nyttig, bare for å få litt modning i forhold til hvor mye detaljer også det ligger i disse rapportene, så at man ikke får en sen overraskelse. Mm. Da har vi avsluttet spørsmålslista. Jeg ser det er et par til som jeg tror vi skal heller komme litt tilbake til og heller gi informasjon etterpå. Det går litt på dette med hvordan man publiserer. Men der vil jeg anbefale å ta en dialog med sin revisor i forhold til hvordan man tenker rundt publisering av lederlønnsrapport hvis man tar inn regnskapslovens paragraf 731b, de kravene der i lederlønnsrapporten. Ja. Så der kan man heller ha en dialog. Vi har jo egentlig også dekket det spørsmålet litt med en sånn, altså, som Benedikt var inne på, en praktisk anbefaling er jo at man kjører et parallellløp på, altså kall det styrbehandling av godtgjørelsesrapporten og årsrapporten, og parallell publisering av de to rapportene også, at man ikke venter til etter GF, og spesielt i situasjoner hvor man løfter ut den informasjonen som regnskapsloven 731b krever. Ja. Så det tror jeg generelt er et godt tips. Ja, og så kan det være noe rundt timingen, rundt publiseringen. For styrerapporten kan, eller årsrapporten kan komme ut tidligere enn GF-informasjon. Men akkurat det løser man i det praktiske. Ja da, det finnes flere løsninger. Ja. Ja. Så med det så tenker jeg vi takker av. Tusen takk, Benedikte. Dette var virkelig gode tips og råd på veien. Så takk for det. Ja. Veldig hyggelig å være med. Og hvis noen skulle ha noen spørsmål direkte til meg, så må de gjerne ta kontakt. Tusen takk. Veldig bra. Takk skal du ha. Og takk til deg, Bjørn, også. Vi skal videre i programmet, og vi
har da neste tema som skal vi se, nå skal jeg bare hente fram min klikker her. Neste tema som klimarapportering og inn mot årsrapporten for 2021. Og da har vi med oss Øystein Sandvik. Du har jo ledet våre børs- og bærekraftserier nå i høst, som har blitt godt mottatt. Og for de som ikke har fått de med seg, så ligger de ute på nettsiden vår og kan lyttes inn til. Gode, enkle sånne oversikter på viktige bærekraftstema. Men kan du si litt, eller vi reflekterte jo litt her før vi startet opp. Vi har jo en ekstremvær, Gyda. Ja. Som treffer Norge. Og så ble vi litt sånn... plutselig så var det kanskje litt relevant inn mot dette her. Hvordan treffet det din region? Ja, det føles jo veldig dagsaktuelt å snakke om klimapåvirkning i hvert fall. Men nei, nå er jeg opprinnelig fra Vestlandet, som det er mulig å høre. Så jeg tror på Sør-Vestlandet så tror jeg det går greit nok på Bergensområdet. Men kanskje enda verre for deg oppe i Bodø der. Ja, det er litt... ja, det er det. Jeg må ringe mine foreldre etterpå. Ja. Så, men du, Øystein, kan ikke du si litt om hva som er nytt i forhold til klimarapportering? Og hva selskapene må tenke på, og da spesielt inn mot årsrapporten for 2021? Jo, det kan jeg prøve å gjøre, Martin. Jeg skal prøve å gjøre det relativt kort, da, og så kan jeg dele det litt opp i to. Og det første er jo egentlig å snakke litt om hva er de nye kravene som man må tenke på for årsrapporten for 2021. Da. Og det står lite på en måte som øverst, da. Altså det er ikke så mye som faktisk er reelle nye krav. En ting som er et nytt område som er et krav er jo likestilling og diskrimineringsloven. Og den er jo ikke så fersk heller, og den gjelder jo også både for, den har kanskje gått litt under radaren, og den gjelder jo både for private og offentlige eidevirksomheter, og den skiller sånn sett ikke på børsnoterte og ikke børsnoterte selskaper. Og hva er det den gjelder da? Det ligger jo for så vidt litt i ordet da, likestilling og diskrimineringsloven. Hvordan jobber man for å fremme likestilling, og hvordan jobber man for å forhindre diskriminering? Og man skiller jo egentlig om tre områder i denne loven. En aktivitetsplikt, det er noe alle selskap må jobbe for. Altså hvordan fremmer man likestilling, og hvordan jobber man for å redusere diskriminering eller forhindre diskriminering. Og så har man en opplysnings- og dokumentasjonsplikt. Den gjelder for selskap mellom 20 og 50 ansatte. Og det vil si at disse selskapene, de må kunne publisere informasjon om dette arbeidet, gitt at en av partene, og offentliggjøre denne informasjonen, gitt at en av partene ønsker det. Typisk de ansatte da. Og så har man den redegjørelsesplikten, og den vil jo fort treffe gjerne alle større selskap da, over 50 ansatte. De må lage en redegjørelse som offentliggjør en del informasjon om dette arbeidet. Og det handler om en del årlig informasjon, som handler om hvordan er kjønnsbalansen, hvordan er det med tanke på kjønnsbalanse for deltidsarbeid, frivillig arbeid i virksomheten, og så videre. Og så er det også en del informasjon knyttet til, som du ikke nødvendigvis må ha hvert år, men annet hvert år, knyttet til lønnsforskjeller blant kvinner og menn. Og så må man offentliggjøre informasjon om hvordan man jobber med aktivitetsplikten, og hvordan, hvis du ikke har lykkes med det, hvilke tiltak gjør du for å fremme likestilling og diskriminering. Så det er i hvert fall, der er det et nytt krav, og dette er jo noe jeg anbefaler selskapene å få på plass i god tid før årsrapporten for 2021 skal publiseres. Så det er krav, og så har man jo også nye forventninger da. Og hvis du tar en slide videre, Martin, så er jo nye forventninger. Her, enkelt sagt så er det jo mer her. Og det er jo et litt diffust svar selvfølgelig, men forventningene som jeg tror veldig mange opplever, de har jo økt betraktelig. Og det gjelder jo, det handler jo om at det er mye mer fokus på klima og bærekraft i samfunnet. Det er flere stakeholders hvor dette betyr mer. Bankene etterlyser mer enhetlig informasjon. Investorer ønsker mer konkret informasjon fra selskapene om hvordan skal man operere som selskap i et lavutslippssamfunn, og hvordan er man bærekraftig.
Og omverden forbrukere ønsker mer informasjon om hvordan selskapene faktisk jobber med disse tingene. Og det at det et økt fokus blant stakeholders gjør jo også at regulatoriske myndigheter har et fokus på dette. Så Finanstilsynet har jo blant annet sagt og kommentert at det var for svak mangelfull rapportering knyttet til klimarisiko i 2020-regnskapene. Så her øker forventningene på hvordan man opplever at dette skal kommuniseres i 2021-regnskapet. Og klimarisiko og rapportering er jo da naturlig å ha et fokus på for selskapene, og det handler jo om, nå har man jo hatt sikkert mange som har begynt å jobbe mye med klimarisiko på ulikt nivå, og det har vært egne webinar om det også, men kort fortalt så handler jo dette om fysisk risiko og overgangsrisiko, hvor den fysiske risikoen gjerne er på litt lengre sikt, som handler om hvordan selskapene blir. Hvordan vil selskapet ditt på lengre sikt bli påvirket av for eksempel klimaendringene, hvis vi har en gyda jevnlig? Og overgangsrisikoen, som handler om teknologiske endringer og regulatoriske endringer og endringer blant forbrukere i forhold til de tjenestene og varene du faktisk selger. Hvordan kan det påvirke etterspørselen? Og da er et godt utgangspunkt å begynne med TCF, det rammeverket, som er en god måte å strukturere vurderingene knyttet til klimarisiko og rapportering. Så spørsmål man kan stille, holdt jeg på å si, om årsrapporten for å sørge for at man oppfyller mer av disse forventningene, er jo ja, hvordan er de klimarelaterte forutsetningene synlige i regnskapet? Hvordan kommer det frem i de ulike delene av rapporten? Har selskapet inkludert klimarelaterte forhold i regnskapene? Og forteller man en konsistent historie på tvers av det man publiserer? Det er viktig å få frem. Og rett og slett gir man opplysninger om hvordan man jobber med å nå målene i Parisavtalen. Jobber man konkret for å sørge for at man når disse målene som faktisk ligger på oss som samfunn, og hvordan skal din virksomhet bidra. Så her er det opplagt mange forventninger og mye man bør jobbe med nå i 2021-regnskapet. Så forventningen ligger foran reguleringen, det er det du sier, i stor grad. Absolutt. Men hvis du sitter og du nevner noen spørsmål her, Øystein, og hvis du sitter som styre og revisjonsutvalg, og så skal du... Og så får du det på ditt bord, årsrapporten. Hva er det liksom, hva burde du ha fokus på, hva burde du stille spørsmål om? Skulle trekke fram noe? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg tror jeg ville tenkt i hvert fall på tre ting. Det ene er jo det jeg nettopp sa i forhold til dette med konsistens. Og da ville jeg tenkt på det på to områder. Det ene er liksom, hvis du ser totalt for virksomheten, hvordan annonserer, reklamerer du knyttet til bærekraft? Hva slags informasjon har du på hjemmesiden? Hvordan er det enhetlig med hva du kommuniserer i den finansielle rapporteringen din, altså i årsrapporten? Og selvfølgelig også internt i årsrapporten. Nå var jo dere inne på lederlønnserklæringen nettopp, sant? Konsistens i forhold til de målene du har satt deg der, og det som kommer i årsrapporten. Men også det du sier i styrets årsberetning, eller målene du skriver i bærekraftsrapporteringen din, opp mot rene finansielle forutsetninger og måler du har, for eksempel knyttet til impairment-modeller, eller ja, det kunne vært fortsatt drift for den saks skyld. Så at du har en konsistens der, det ville jeg tenkt var veldig viktig. Det andre jeg ville tenkt på er jo rett og slett at du skal kunne se tilbake på de vurderingene du har gjort i etterkant. Og det er klart at en del av disse tingene er jo vanskelig. Det er krevende for ledelsen og selskapet å komme med god informasjon om. Men du skal se tilbake på dette regnskapet. Så hvis du sitter i 2030 og ser på årsrapporten for 2021, og så har du, når du tenker på dette med fysisk risiko og overgangsrisiko, holdt jeg på å si, hvis du i 2030, hvis bedriften din er under vann, eller hvis du kanskje mer sannsynlig da, hvis det har endret seg regulatoriske ting som gjør at CO2-avgiften har gått opp, og du derfor har etterspørselen har endret seg etter varene og tjenestene dine, eller forbrukerne ikke er interessert i det lenger, for det ikke er bærekraftig. Det er vanskelig å spå disse tingene akkurat nå, men du bør ha gjort noen vurderinger nå, sånn at du i 2030 kan si at ja, vi gjorde noen vurderinger, kanskje traff du ikke, men du har i hvert fall gjort det da. Og så ville jeg tenkt for det tredje at hvis... altså, dette er forventninger, det blir krav.
som begynner å jobbe med disse tingene. Altså, EU foran oss. Folk har hørt om taksonomien, om CSRD. Altså, det ting som kommer, ting som treffer oss. Dette du gjør nå, det jo for all del ikke forgjeves uansett. Det blir krav for mange av disse selskapene. Så begynn nå og begynn å jobbe med disse tingene. Så har man en investering i det som kommer fremover også. Og da kan man liksom konkludere med til slutt at den tiden med at du bare kunne si i årsrapporten at vi påvirker ikke det ytre miljø, den tiden er nok ja, forbi. Den er forbi, ja. Ja. Nei, men det er gode poenger, Øystein. Vi lar det være med det. Tusen takk for en god gjennomgang. Og så skal vi videre i programmet. De siste fem minuttene så skal vi snakke litt om regulatoriske nyheter og fokusområder for Finanstilsynet. Og vi har, på sliden her så har vi samlet en oversikt over noen nyheter og fokusområder. Og blant annet så ble jo disse gjennomgått i Finanstilsynet sitt utstederwebinar, som ble pågått, eller som ble holdt i slutten av november i 2021. Så jeg anbefaler å lytte inn der. Det er nyttig informasjon som kommer gjennom det utstederwebinaret. Den rapporten som vi fortsatt venter på fra Finanstilsynet, det er dette med kartlegging av RUs arbeid. Og den forventer vi kommer ut nå i starten av 2022, så følg med på det. Det var jo den undersøkelsen som ble sendt ut før sommeren i 2021. Tre rapporter som var relevant som kom ut i 2021 som er relevant. Dette med stranded assets, IFRS 16, og dette med RU og revisors vesentlighetsgrense. Og disse tre er jo aktuelle inn mot årsrapporten og hva vil si, årsrapporteringen for 2021. Litt i forhold til dette med RU og revisors vesentlighetsgrense, så er det jo en anmodning fra Finanstilsynet om at revisjonsutvalgene, fordi man rett og slett har sett at oppmerksomheten rundt det å forstå hvordan revisor setter sine vesentlighetsgrenser, hvordan det påvirker kvaliteten i revisjonen, har vært kanskje ikke, man har ikke hatt nok oppmerksomhet rundt det. Så anmodningen er jo å i samarbeid med revisor å ha en god oppmerksomhet rundt det her, og kunne vurdere på en god måte hva som utgjør en vesentlig feil i regnskapet. Og her i år så er det første året vi som revisorer skal levere en tilleggsrapport i henhold til EU-reglene. Og her vil vi også snakke om dette med vesentlighet, så dette vil jo også hjelpe inn i den dialogen. Prioriterte områder for 2021 i forhold til tilsyn, så vi kan dele det egentlig i to. Det er tidsaktuelle tema, som mye av det som Øystein nettopp har snakket om, i forhold til bærekraftsrapportering og klimarisiko, så har vi selvfølgelig også konsekvenser av covid-19 som er viktig å ha med seg. Så er det som er prioriterte tema. Tema der man ser at man har hatt utfordringer, selskapet har hatt utfordringer i forhold til rapportering. Det går på IFRS 16, APMA og IFRS 7, kredittap, som for så vidt gjelder finansinstitusjoner i hovedsak. Kort etter med APMA, pass på, det er ikke bare i finansregnskapet man ser, men det er også i annen type selskapsrapportering som man ser hen i forhold til hvordan selskapene rapporterer på APMA-ene sine, som er i fokus. Til slutt, ESF. Dette er kjent stoff, og som dere vet så skal årsregnskapet tagges i maskinlesbart format, dette XHTML-formatet. Jeg vil bare minne om prosess her. Det er viktig å ha en god prosess rundt dette inn mot styrebehandling. Og det er jo, på mange måter så er ikke årsregnskapet komplett før man har denne taggingen på plass. Så viktig å ha en god prosess rundt dette her inn mot avslutningen av årsregnskapet. Så ha gjerne en god dialog med din revisor på dette. Det var det vi tenkte å si knyttet til regulatoriske nyheter i denne omgang. Vi minner om at vi har et styreseminar den 19. januar, der vi skal ta for oss tidsaktuelle tema for styrene, og som vi gjør på en årlig basis. Så velkommen til det. Det blir også holdt som et webinar.
Og tusen takk for at dere har fulgt med oss i dag. Så ønsker jeg dere en fortsatt fin dag og en god helg etter hvert. Takk for oss.